Vil det flyt, eller vil det synk? Hei, Sam! I dag så skal jeg sjekke hva som flyt og hva som synk av. Solbriller. En legoman. Og en chili. Og hvis jeg ikke klarer det, så må jeg så klart drikke stinkdrinken, som full av eplejus, tran, eddik og sennep. Ok. Solbrillene skal synke. Yes! Legoman. Flyt. Ja! Chilien. Synk. Den fløyt, gitt. Ja, ja. Ha en fin dag.